Den norske Nobelkomité har bestemt at Nobels fredspris for 1999 skal tildeles leger uten grenser. Leger uten grenser har siden opprettelsen tidlig på 1970-tallet hatt som grunnprinsipp at alle ofre for natur- og menneskeskapte katastrofer har krav på profesjonell hjelp så raskt og effektivt som mulig. Og ved å påpeke katastrofens årsaker har organisasjonen bidratt til å skape en opinion mot maktmisbruk og overgrep. If conflicts and wars are an affair of the state, violations of humanitarian law, war crimes, and crimes against humanity apply to us all. Hvordan skal dere feire dette? Det har vi har ikke fått tid til å snakke om det engang. Men vi må absolutt markere dette, det er sikkert.